Ok, men hva er det jeg vil ha ut av Markus? Han vil jeg jo egentlig bare skal snakke, for han er jo så avbalansert og fornuftig at det er morsomt å høre på. Hallo! Hallo! Du, Markus, jeg har tenkt på en ting. Var det egentlig riktig at det var frivillige i Refugees Welcome to Oslo og Refugees Welcome to Norway som sto for at klær og medisiner eller hygieneprodukter, legehjelp, ble tilgjengelig for flyktninger som sto i kø på PU i høst? Det er et veldig, veldig vanskelig spørsmål, som antageligvis ikke har noe rett svar. Jeg tenker... På den ene siden så er det et problem som må løses, og som mennesker i samfunnet opplever et brennende behov for å løse. Altså man opplever et behov for å hjelpe noen som man ser har et problem. Mm. Det må det være rom for i sivilsamfunnet. Men på den andre siden så kan også den formen for aktivitet bidra til å dekke over problemer dekke over et behov som egentlig er fellesskapets, eller fellesskapets måte, formelle institusjon, statens ansvar, på mange måter. Samtidig så vil i den situasjonen som sto på Tøyen i høst, eller i sommer eller nå, så var behovet for å hjelpe større enn evnen til å sette opp system rundt det fra statens side. Mm. Så er det helt klart at på et tidspunkt så burde fellesskapet, type staten eller kommunen, tatt over i større grad. Mm. På en eller annen måte, tenker jeg. Ja, fordi det som er jeg har jo vært med på mye frivillig arbeid og mye på en måte, ulike organisasjoner og ulike sammenhenger. Men jeg har nok kanskje aldri kjent på den følelsen av at det her var livsviktig. Ikke sant? Når jeg er på lagret og folk står oppe på PU og prater med de som står i køa der, og plutselig får jeg en telefon om «Har du morsmelkerstatning? Har du morsmelkerstatning?» Ikke sant? Da slipper du jo det du har i hendene, og så springer du jo rundt da, til du finner den morsmelkerstatningen. Men ikke sant, vi var jo en bevegelse som oppstod litt fra intet eller fra noen Facebook-grupper og et vanvittig engasjement som i utgangspunktet er positivt, men barn som har behov for morsmelkerstatning burde jo kanskje ikke være avhengig av sånne som meg, i hvert fall ikke i lengden da, som du sier. Mm. Det er litt den samme problemstillingen som organisasjoner som Røde Kors eller Leger Uten Grenser også møter på mange måter. Mm. Altså de opplever et behov på den ene siden for å hjelpe, og ser at her er det mennesker som trenger hjelp. Samtidig så er det etiske problemstillinger ved å gå inn og hjelpe. Altså de kan bidra til å forlenge statssystemer eller regimer som er direkte skadelige for befolkningen, og de kan bidra til å opprettholde en ulevelig, en umenneskelig situasjon. Så skal man selvfølgelig være litt forsiktig med Norge, altså fra Norge i dag, og snakke om menneskelige situasjoner etter dommen til Breivik-saken. Mm. Men det er noen utfordringer som man må være varsom med. Og ingen løsning svarer på begge problemstillingene. Så det er ingen løsning som både sier at man kan hjelpe, og løser problemet med at man fratar staten eller fellesskap eller lokale de som egentlig skulle tatt over jobben, eller skulle gjennomført jobben, svaret, ikke sant? Ja. Fordi vi har vel en forventning i Norge om at det her skal være statens ansvar. Jeg tenker fra andre type refugees-nettverk, eller andre på en måte veldedige organisasjoner, for eksempel Storbritannia eller USA, hvor ikke nødvendigvis velferdsstaten er så like utbygd som i Norge, så er ikke det her en like naturlig problemstilling, fordi man ikke har den samme forventningen. Men vi har vel i Norge en forventning om at det her egentlig burde være staten eller ja, en institusjon sitt ansvar. Det her er noe som samfunnet må ha en løsning på. Mm. Og problemet oppstår når det ikke er noen løsning. Mm. Jeg tenker det er en veldig fin parallell til 90-tallet og kirkeasylproblemstillingen. Også for så vidt kirkeasylproblemstillingen nå i sammenheng med flyktningestrømmene nå. Mm. Problemet oppstår når samfunnet ikke har en måte å håndtere disse menneskene på. Mm. Og når noen forsøker å gjøre noe,
for eksempel kirkeasyl, eller på en eller annen måte gi en, et uttrykk for opplevelsen av at dette må jeg gjøre noe med, disse må jeg hjelpe. Da utfordrer det også statens autoritet, og man ser også det fra, fra flere politiske hold, at det er en anklage mot de som åpner for kirkeasyl, for at dette utfordrer statens autoritet. Mm. Men vi ikke også litt forpliktet? Jeg tenker veldig mange av de som var aktive og aktive i Refugees-nettverket har jo gjort det her fordi man har sett at folk ikke har hatt mat eller klær eller tilgang på medisinsk hjelp, hvis det har vært det. Vi kan jo ikke la være å gjøre det heller. Altså, man må jo, har ikke et visst ansvar overfor vår egen på en måte, forståelse av situasjonen, verden, samfunnet. Mm. Jeg synes man må gjøre det, ikke sant? Ja. Fordi problemet er at det står mennesker og mangler mat, mangler morsmelkerstatning, mangler klær, mennesker som trenger hjelp. Da må man hjelpe dem, men det forplikter også å være politisk aktiv når man gjør det. Ja. Å være bevisst på at det vi gjør nå, det har en institusjonell brodd, altså en politisk brodd. Det gjør noe med hvordan vi organiserer og lever livet vårt. Da forplikter det at vi også ansvarliggjør de som sitter med, de som opplever, og vi opplever at sitter med det ansvaret. I den norske tilfellet vil være staten. Ja. Så man kan ikke gjøre noe sånn uten å også være politisk aktiv, tenker jeg. Men det er vel også å være politisk aktiv og gjøre noen ting? Ja. Altså, men mener du at man burde ha vært tydeligere? Da burde man ha liksom... Fordi altså, når det her pågikk, og det var altså, september måned, var vel kanskje den heftigste, og delen av oktober. Og i starten var det jo valgkamp, så det var jo veldig mange politikere som gjerne ville komme og bli avbildet sammen med alle disse frivillige som gjorde en herlig innsats. Men burde man tidlig, altså burde vi ha liksom pekt på hvem sitt ansvar det var? Burde vi ha vært strengere på noe vis? For jeg tenker at det er jo en voldsom politisk handling, altså egentlig er det jo en politisk, å være politisk er jo å bry seg om andre også. Altså bare i det øyeblikket du har en omsorg for noen som er rundt deg, og ser at det er en mangel i systemet, å gå inn i det er jo en politisk handling. Men burde man ha jobbet parallelt med å liksom finne ut hvem sitt ansvar det var, hvordan det skulle ha blitt løst på sikt, er det det du... Ja, hvis du sitter med et regnskap som mellomleder, eller et budsjett som mellomleder på vegne av en større bedrift, og du ser at dette går ikke rundt, det er noen poster som ikke er representert inne i budsjettposten, så da begynner du å betale det av egen lomme på fritiden din, så dekker over et problem. Hvis du da i tillegg ikke sier ifra at dette er et problem, så gjør du ikke jobben din ordentlig. Så jeg tenker at Refugees Welcome to Norway og Oslo spesielt også, burde vært tydeligere på den politiske siden. Altså, ikke partipolitisk nødvendigvis, men man kunne for så vidt også være det, men man kunne vært tydeligere på saken, at ok, her gjør vi en jobb som vi mener at burde vært løst. Altså, det hadde ikke vært noe problem hvis styrsmaktene hadde tatt ansvar for akkurat det punktet, ikke sant? Da hadde ikke stemmen inni dere vært, altså sagt, her må vi gjøre noe. Det hadde vært greiere. Ja. Så jeg tror man burde vært mer politisk og mer tydelig på å plassere ansvaret på riktig sted. Tror du det... Ja, fordi det tok jo to måneder før politiet fikk midler til å opprette den... at PU ble flyttet ned til Råde i en stor hall hvor veldig mange av de oppgavene vi tok ble ivaretatt av en struktur. Ville det ha skjedd tidligere hvis ikke vi hadde gjort noe? Eller hvis vi hadde vært tydeligere politisk? Eller? Ja, kanskje, kanskje ikke. Jeg tror, altså, når lidelsen skjer rett utenfor døra di, så må man gjøre noe. Da kan det ikke la være som menneske. Og hadde ingen gjort noe, så hadde ledelsen blitt større, og da hadde noen gjort noe, tenker jeg, sånn at det hadde skjedd. Ja. Det jeg er mer skeptisk til, er at man har flyttet det til et sted hvor det nesten ikke bor folk. Ja. Hvor mange er det som reiser ned til Råde for å se hvordan det fungerer? Det er selvfølgelig folk som jobber der, som ville sagt fra, og så videre, men
det her skjer ikke utenfor døra til noen lenger, Nei. Og det gjør at den altså mindre gjennomsiktig. Ja. Det er flyttet ut av en sivilsamfunnsmessig etikk. Det er utenfor hva noen kan gjøre med. Du ser det ikke? Nei. Nei. Du, det her var veldig interessant. Takk for innsikten. Takk for praten, jeg legger med deg. Takk for praten. Ha en fin dag. Ha det bra. Ha det. Ja, men da vet vi jo litt mer. Det er en... Det er noe å tenke over det der, altså. Både forpliktelser som ligger i å gjøre noen ting, hvis man ser at urett begås, og samtidig ikke dekke over et problem som kanskje er strukturelt.